Den åttekantede kirken i Sør-Fron ble innvigd i 1792. Det hadde tatt mange år å bygge steinkirken, som er bygd av lokal gråstein. Derfor står den støtt midt i bygda i dag. Mange prester har det vært opp igjennom hundreårene, og nå har kirken prest fra Island og organist fra St. Petersburg. Sergej Rulga, nå måtte jeg forstyrre deg litt. Hvordan er det å være russer og sitte og spille i denne gamle norske kirken? Det er veldig spennende å være her for meg. Jeg er veldig glad at jeg jobber her i Gudbrandsdalsdommen i Sør-Fron kirke. Hvorfor det? For at, ja, slik som du sier, det er en veldig gammel kirke, så ligger det veldig mye histori bak denne bygningen. Det er jo veldig viktig sted for folk i bygda. Så det er veldig stort ansvar å være ansatt som organist her, som kantor. Ja. Men du, nå har jeg hørt at du har kjøpt en liten gård her borte i Lia. Ja, det stemmer. Ja. Ja, det skjedde ikke så lenge siden, og vi er veldig glad at vi kjøpte oss et småbruk. Den heter Ringstad. Ja, og vi driver på med å få den i stand. Og med familien din? Ja, med min kone, som heter Lalita. Sergej, hvordan er dette kirkeorgelet? Vi har veldig fint instrument. Den kommer fra Danmark og heter Markussen og Sønn. Og det er et av de beste orgler her i området. Så jeg er veldig glad at jeg kan spille på slik instrument. Larshaugen, det er jammen mange lys å tenne her. Ja. Har du tallet på hvor mange det er? Mange er. Og tenner opp som regel 29. Sier du det? Ja. Men du tente noen grønne nå? Ja, det er fordi at den liturgiske fargen i kirken er grønn nå. Og da hvorfor grønn da? Jeg vet. Hun står for vekster og groing, da. Det er veldig viktig akkurat denne tida her, da. Det er det. Du, hva er det å være kirketjener? Hva gjør den da? Nei, det er vel som navnet sier, du tjener kirka, du legger til rette og imøtekommer. Det er det det stort sett går på. Både ute og inne? Ja, helst det. Er det en trivelig jobb? Det er både slaga. Inni kirka her så er det mange fine opplevelser vi har, vet du, som dåp og konfirmasjon og bryllup. Ute er det triste som foregår da. Men Aril, det er noe annet når du tar imot dronningene, da. Ja. Jeg har vært så heldig at jeg har hatt besøk både til de danske og de norske dronningen her i vår. Så det var trivelige besøk. Nå har du tent lys for oss, Aril. Ja. Men hvordan er det å ha en islandsk prest og en organist fra Russland? Det går veldig bra. Det er kjernekaret både to. Du, islendingen som kom til Gudbrandsdalen, hvordan var det? Det var spennende, først og fremst. Vi hadde jo veldig dårlig år på Island etter finanskrisen der. Og da var det slik at kirken der måtte spare stillinger og si opp folk. Så jeg lurte på om det kunne være mulig å finne stilling i Gudbrandsdal.
Mor mi var så opptatt av Gudbrandsdalen. Hvorfor det? Hun var så interessert i Sigrid Undset. Akkurat. Og elsket bøkene hennes, ikke minst om Kristin Lavransdatter. Men du, hvordan har du lært deg så bra norsk? Jeg var jo på kurs på Island før jeg kom. Men så var det slik at jeg måtte begynne med forskjellige oppgaver. Da må presten bruke språket, skrive preken og minnetaler og andakter og forskjellige ting. Kristin, jeg har hørt at du er en glad prest. Ja, jeg er jo glad i å være prest og veldig stolt av å få være prest her i Sør-Fron. Det er ikke bare dette med en fantastisk kirke, det er også det at her er bygda veldig vakker. Og her er veldig mye godt folk. Er menneskene hyggelige mot deg? Ja, dem er det. Dem er det. Så du blir her du nå? Det tror jeg. Jo. Det vil jeg gjerne bli her. Ja. Klart det. Det er så godt å være her, og jeg og kona min trives veldig bra her i bygda. Tar det godt imot deg? Og veldig. De tar veldig godt imot meg her. Og de har vært veldig gode venner og naboer. Du, jeg har følelsen at dere som arbeider i kirken i Sør-Fron er en glad gjeng. Ja, vi er jo veldig heldige at vi har et veldig godt team. Og vi jobber veldig bra sammen. Og det er så viktig for atmosfære, og jeg tror at de som kommer til kirken opplever det på en positiv måte. Da må du hygge deg og være lenge i Sør-Fron, Kristin. Takk for det. Det gjør jeg gjerne. Hva betyr det for ei bygd å få et sånn litt internasjonalt preg på kirken sin? Nei, det gir vel bare et større mangfold, det. Ja. Og så har det godt å få inn andre tanker og så det tror jeg er veldig positivt. Hvilke oppgaver ser kirkeverget på som det viktigste når det kommer nye folk til bygda, da, prest og organist? Og nei, det er nå på en måte å få gjort dem kjent da, med folket, indirekte. De blir nå kjent med folket selv etter kort. Men det er selvsagt viktig at de føler at de blir tatt vare på, og at de at vi informerer dem litt om kulturen og folket her. Vi vet noe mer hva som forventes selv. Det mange ganger tror selv, kanskje.